Jeg husker om onker ting morgen her. Eller nå I dag klokkan 12. Leier det vår. Menneskesåneren tar han kom til gjerrar. Året var gjørt kjøtt. God kom, god føddes ikke. God kan hverken når kan du føast, eller dodge, eller endurføast, eller nekka som helst. Det alt vattl til pinsen. Rævligt vattl. God kom, god manifesterar seg I kjøttet. Året var gjørt kjøtt. Menneskesåneren føddest. Ja, du hva merker til at han menneskesåneren? Til at han en av okkon. Han jo sonur Mario. Av Davids av Juda attargrøyn. Han tok av seg kjøtt, han identifiserer seg vi okkon, bløyv øyne av okkon, men hans feie var altså god. Og ta god sonur kom, ta føddest ikke god sonur. God sonur kom, god kom, men menneskesonur føddest. Og han hei menneskesonur ikke vært til, og han føddest. Jo, Daniel sa han I Daniels bok. Han sa oinkvann lukkan menneskesinnen for å genga de her over til hin edle gamla I døvun. Hvor det her? Hvor det som menneskesoneren er? Til Jesus som for genga de over til god feir og I himne. Så menneskesoneren sagt du, og I himne alt evigt. Onka byrjan, det jo en evig nue. Det var ikke jar eller I morgen, det bare og en evig sælum tilstand I himne. Og I avløkan. Tøy sier Jesus her I Johannes 3:13, og ønsken mever hever stige opp til himmels, utan han som kom nyer av himne, enn ta menneskesåneren, som I himne. Men her var menneskesåneren gjør, men han sier her medan han gjør, at menneskesåneren var I himne I øysene. Så sjalt om menneskesåneren kom til gjerrar, så var han I himne og I avløkan. Men menneskesåneren føddes, og han måtte vekse opp, og Guds nøye var over honom, og han tok til, og inte tja godi og mannen, han vaks og styrkna I andan, og alt det her, og han ble røyndur. Hvor det? Jo, fyrir at styrkja han, det som var ugenom, det som han fyrir at han fører han. Han var fører, men fyrir at røysa han opp. Men kvært, tan menneskesåneren som I himne, til tan menneskesåneren som ble lytter opp til himmens fra Olivenfjallene, kladde vi dård opprisen. Til tan menneskesåneren som I himne, men han var den samme som føddes her, Arna var deir, Arna var dårdargjørder. Sagt ut, her det til at han lakka I seg og let seg ur en parste, men han vært han samme allukkaval. Han avkladde seg. Og gjørdes mann og løykur, og byrstes som mævur. Lad dere lese til. Filippe brevet 2:5, let jeg henda hoa være uitekkun som òsne være Kristi Jesus, hver verande ui forme Guds. Han var ui forme Guds, hvis det er du I form Guds, så har du Guds form, så du god. Det ikke her vi sagt at soneren feiren. Men feiren soneren, god feiren, soneren, og halvt anden, og I øynene pakka. Ikke trudje godar, men trudje personer og øyn god, men øyn god. Men møter du bare gode feir, så møter du gode. Møter du bare god sine, så møter du gode. Ikke en trinj av gode, men gode er som en fotel fytling. Tog stendet da i Efesbrevnen at i honom bor all fytling goddamsins liggandia. Og i Kristi bor all fytling. Da bor alt i honom her. Men allugavel det trutjer, du må skilje et. Hver verand I form Guds, helt det ikke råan av være javner vi god, du tar veran. Det var ikke råan at han var javner vi god, han var javner vi god. Men gjør det seg selv av ongen omdømme. Nå blir han lakka seg, gjør det seg av ongen omdømme. Og tog på seg formen av en tænare.
og vær gjørdur i lukklaka manna, vær vi ett, gjørdist, blå gjørdur. God feir, god halvtje anten gjørdu han, til lukklaka manna. Det vil sige, god kom, god kladde seg ui kjøtt, og kom okkara mittlum. Menneskesånner var føtter. Og verande funnen og snige som mævur, han var funnen og snige som mævur. Ei mukti han seg sjálvan og gjørdis lujen et deia, enn ta deia krossens. Hvers vegna god til seg god feir, òsni hefur hotligane opphevja han, og gjevi hon et navn som oman fyrir hvers navn. For Jesu navn hvers knæ skal bodja seg, tingun ui himne, og tingun av gjør, og tingun under gjørne. Og at hver tunga skal jotta at Jesus Kristus Herre til dårdar Guds feirsins. Jesus Kristus Herre. Jotta det her, så du ikke måste jotta det i helvete. Jotta det ikke av gjør, og bodja til honom, fylgjer honom, og gjerst han til ditt fotla alit, om til nasals frelso, så kjem du av jotta Jesus Kristus Herre, men ta verer i helvete. Takk vi munner av og jotta han her, ikke bare jotta han, men hev han som til frelsere, som til herra, og fylg honom, og elska han, og tæn honom. Amen. Hikk. Lett å til Daniel. Håper jeg finner det. Jeg var ikke som jeg stikker under det. Jo, Daniel tjej, jeg visste det var tjej 25. Jeg sa i nattarsjøvnen noen, og så i øyn, lykka som menneskesåneren, kom vi skudjon himmens, og kom til hins fyrndar gamla og døvun, og tar førdu han nær framfri han. Hins fyrndar gamla og døvun til den gamle. God feir, han ser eldre ut. Han avgjør, han har skapt ønglander og alt. Han har ikke skapt sonen. Soneren lykke avgjør, men han soneren. Hatt nemlig til, hatt løgn, og hvordan soneren kan også være god. Jesus god soner, men han også god. Og han fullt god, og han fullt medvur. Hatt løgn der dømer, men hatt Jesus. Vi kunne ikke avnokta til at han medvur. Og det menneskesåneren som medvur. Soner gods ikke medvur. Men personen Jesus Kristus soner gods og menneskesåneren. Så han medvur og god, sagt du. Men soner gods føddes ikke. Soner gods kom, god kom. Men menneskesåneren føddes. Menneskesåneren til at han medvur. Vi må skilje et. Vi må da grønne sunter. Og innehalde alt, ikke blekka vekk. Ikke bare trygg og en part, vi må suttje alt dette her. Og her var akkurat kristologi retta. Og akkurat bibliologi, akkurat lære om bibliona. Jesaja skriver om bøkharrans. Sagt du, ofta det som regel Mosebøken og alt her. Og man heldur til at bøker, ikke bare bøkerutler, men bøker har vi brukt der også lengt av døgnet. Tog man hei plater, man hei kåparplater, og det kunne gjøres hål og køres inn i en bøk, og være en binte. Og kunne du til, så kunne du også gjøre det suger av skinne og papyrus og gjøre det bøker. Man har funnet etter gamle bøker. Det prøves ikke endelig å være bøkerutler. Men her til Jesaja 4:16 stender nekka sérstakt. Søkje tid ur bøkharrans, the book of the Lord, og lese. Sier du, god for å få en bøk, ikke bare bøk Jesaja-profet, men bøk Herrans. Ikke bare tog bøkene, Mosebøkene, Josua-bøk, kongabøkene her, men bøk Herrans. Hvorfor bøk det her? Hun var ikke samlet her, og tja gjøten hun høtte der bare at vårt høtte
om stativ i synagogen, her lov bøka ruttlenar, så her tog der hon var finjen ta bøk Jesaja profet, så han fanns det i her skrivas det, og stender om Jesus, da han les Jesaja 31, og i Lukas 4. Og han sier, hette skrift og det ikke ut for øyntikkere. Men her det bøk herrans. Hette profeterer om til at Guds ord skulle samlas til øyna bøk, og det skulle være at han evige, endelige bøkken, the book of the Lord. Hever herrans bøk, når kan det være samla? Var han given som ein bøk av hebraiskun eller griskun? Aldrin. Og her hever du bare et hev av utgaven og av mismunande åringon og åraljavun og imsermoner. Men så kommer vi fram til 1611, og det kommer en avvis bøk ut som hever standard søjane. Standard bøk for hva Guds år sier. For ødel tom tryggvand i ødel Vestrøymnen. Ja, til andar som ikke tåler det, til folk som vil ikke ta med andre som ikke tåler det, og som taler tar år, og som og i fellan, jeg har godt noe sagt. Limer ut i fellan, jeg har godt noe sagt, og der spudger ut satans år, for at dreia ut trovirre undan Guds år. Men tar det år skulle ikke standast. Tar skulle søgnast være til skammer som der tar Hinner vanto skulle ikke standast i dømen. Hinner vanto skulle ikke standast i dømen. Jeg så snart det sender, la meg hitta. Ja, Salmer 8-4-5, hinner av godlig jo ikke så, men jo en så dumpan som vinteren reker bostor. Tøy skulle tøyr av godelig ikke standast og i daumenon, edla syndarar i samkom og hinna rattviso. Til at Herren kjenner ved tøyra rattviso, men vevur hinna av godelig skal tøynast, perish, glatast, tøynast. Hikk. Og Salme 119 først stendur, æver og Herre, tutt år grunnfest og i himne. Æver og Herre, tutt år grunnfest og i himne. Jeg begynner ta som menneskesonen, jeg så snæret iver at ta som Guds år, sagt du. Og jeg visste der til at menneskesonen vær og i himne er han kom, og med han vær gjør, så vær han også i himne. Og han sa byrjan til han var født til han vokste opp, vær ikke han samme som han sa endelige dårdargjering her oppe av Olivenfjallet, han var litt opp livmins. Så vil jeg si der til at Guds år i himne, men det ikke noe som vi ikke har sett å gjøre. Og god til henne bøk i himne, bøk herrans, leser i bøk herrans, og hans år grunnfest æver i himne. Det grekst og hebraisk som noen kan se, som vi bare kunne drømme om, og så høylagt her det ligger i himne. Hverjen Guds år atla? Det atla god i at det har litt sånn, her kommer lukta, legger her, kommer nest, kommer koin i seg bøkken her. Iver høver aldøyles ikke. Heldig du til så en blindur, avgoda samur stottar. Steinblindur, stallblindur. Nei, lykka som vi Guds året ta kom, ta heisna byrjan, ta vaks. Guds året ta mange vi Guds året vi stauren å, altså. Menneskesånden ta en vaks. Han skulle røynast, han var fyllt i høylig andan, og løyder ut i øyemørsene var frøstar fjørt det fjørt nætra djevnen, så kom han atter i kraft herrans, ta byrja undren i henta. Og så skulle han loja, og så var han krossfester, og så røys han opp dårdargjørter. Kunde gengen kjøkken lastar dyr, men han lykka all etta. Og så forsvinne atter, og bare kom atter, og bare lytter opp. Så er det, den dårdargjørte Jesus, det var han samme som vurste seg for Peter, Jakob og Johannes, og dårdar ombrøydingar fjallen i Matteus 16, men han ber så var han dårdar ombrøyte for tøymen, og han skøyn,
og i sin dård, han ser anlitt lyst som solen, akkurat som Johannes ser han i uppenberingen i 8. Så her brøttest han. Her kom noe iver han her til evig, at han kom nye deler iver han, hesen i soner min, min hottelskaje, høyre han, taler en rød for himmelen, iver tar trutjar her. Hesa rød hørte vi av ombrøydingar fjallene, sier Peter, og i første Peter 8, sier han til nødja. Halleluja. Ja. Men han som fører til himmels, det var at han dultar gjørte. Og her fyrir menneskesåneren og god og sånner gods. God, sånner gods og menneskesåneren i øyne pakka. Han fullveis god og fullveis mævur. Fullveis mævur. Her fyrir han lytter opp til himmels. Vid øya, og han skammast ikke vi okkun kallast okkara brauer, han okkara brauer. Men han god. Forstilla der at øyn som identifiserer seg bløy, han samøyner seg ved mannaatena. God fægir og god halde anden tåg og god son og gjør han til å så og korte han inn i løymøverne av Mario, jomfrunne Mario, og god soner vaks opp her, vaks og kom fram, og vaks til mans, til fotla mennesko, og hele anden kom så ivran her til han ble salva over, og atter ta taler jeg en rød for himne, hesten er sonen min. Atter ta taler jeg Guds rød for himne, rød Guds fægers altså. Hesten er sonen min. Men han kallar seg ofte han er menneskesoneren. Men onkel til sonen Guds, han er bæge. Og skriften sier okken at han er god, kommende kjøte. Om æver og herre tutt år er grunnfest i himmel, hver bauk, hver er bauk hever god i himmelen. Er det frumhandridene? Så at frumhandridene er akkurat som ta nøyfødda Jesubatene. Som ikke var blivet til det, men det var, altså, hver er det her? Han er menneskesåneren, han er sånne gods, han er godkommende kjøte, men han måtte vekse opp. Han måtte læres, han måtte lære geng og lære lese. Og så kom det her til han ble døttor, og så begynte han seg tjeneste, og så skulle han loja. Det var atlan, det var Guds planer, det skulle han hente. Men så skulle han røysast opp. Han røyser ikke bare opp. God røyste han opp, av 3 dager. Og han var dårdargjørdur, og han dårdargjørdur ble litt til himmels. Sagt du, han dårdargjørdur er i himmel, han full med deg, han full rønte, han full tikkne, jeg vil ha full tikkne til å ta fullt med deg. Og til er han, men det var han som var i himmel, og han kom. Hatt er mykle løgndardømmer, men hatt er så løys. Hvordan så vi Guds åre? Hvordan er det vært til? Tid som jotta tykker trygg, frumhandritene, ta Guds høylige år, ja. Hvordan langt eksisterer frumhandritene? At frumhandritene til Nødja testamentet til dømes, hvordan langt det eksisterer? Kanskje 100 år, eller minne, og i meste lei 300. Og så har man haft så nek ævrig av oss nere, hva skal det opprunne handlet ligger her, hva skal det brottna i det, og hva skal det, hva skal vi måtte flytja, at det kom eldre og ramvarene kom og brente bygdene. Og det, ja, men det er ikke rønt. Vi tar 200 kopier. Tid som tilbyr opprunne handlet til blind, og til avgoda som, idolatrous, avgoda som. Det er ikke papyre, det er ikke det. Det det som god er givet, det som god gav vi uiblåstere, det lovar han av varvøyda. Og de årene han gav, det er skuir. Så han gav skuir år, men så sier Guds år øyne at det er skurgeie. Det vil si at det er skuir, tjattnen av dem, essenseren, det som de sier, om god, og det er sannløyde, og det er givet av gode, men god etleide, han rønnside, han spjatte det her, og det var en spjæing, men så for en føyning, en føyn
rønsan og fin grøying og en etling av sånn her, som Gud brukte menn til å gjøre under reformasjonene. Hva er det beste og det retteste av det hebraiska? Hva er det beste og det retteste av det griska? Og så ble det samlet, og givet ut flere utgaven, prentaven utgaven, etter Erasmus, Besa og Stefanus og der. Og så ble det tøyt. Det ble tøyt til tøkst, polst, frankst, hollengst, dankst, norsk, uslengst og engst. Engelsk utgaven har blivit så tøytar her i 1500-tallet, blubb, inntil den kjente engelske utgaven kom i 1611. Den kjente. Og hon er steg i søgjane, og stendur som, sagt du, først og øynkvann seriøsan, ordelig, gauan, virkjentan, sibundan, eller at det var ordelig bibelskola i Amerika, eller England, eller hver som helst, så vil det sagt, vi bruker King James-bibelene. Jeg vet om nekva slukka skolar. En tøy det kommer ikke annet på tal, vi bruker øyne bibel og til King James. Det er the real Bible. Salmur 12:6-6 her til endans. Årene til herren skur-år. De skur. The words of the Lord are pure. Ikke clean. Det som clean til vaske åttana, til rønt åttana. Det som pure, to purify, til å køre jøkken eld. Det det rønt, så du, om du så kløvd i helt, så det hykker på tjattnene, så det rønt innan og åttan. Du kan smelte det, og det kommer ikke avrønt ur det, til rønt alt som det Til her, Guds år Åren til herren skur år, men så sier han, som silver rønt, det rønt, og i en brasloovne av gjør, in a furnace of earth. Earth altså målt til gjøren. Det given fra himne, av gode, djøgnesund profeter, skriva i nyer, og det som høtte et ævrig til høtte Guds ord, det kunne lese det. Men årene, og de givne årene var skur, men de øysene skurka i. Hvordan kan det som skurst være skurka møyra? Spyr ikke med. Hvordan kunne sånne godt som føttes her må veksa og tekka til og nøye tja god og hvordan skulle han salvast? Var han ikke andre personer til jøntene? Var han ikke god sjálfur? Jo. Men han ikke andre måtte hjelpe honom. Han øyter, Messias merker sin salva i Guds, sin salva i Herrens. Meshiach. Meshi, merker sin salva i, og IAH så et navn til gode. Det stender Salmen 8. Ja, J-A-H. Meshiach. Sin salva i Herrens, sin salva i ja. Som silver rønt i en braslo ovni av gjør, skurka i seg ferir. Ja, men det skur. Ja. Men det som skurst, du kan godt heva silver, og du kan skurka det. Mør vi at polera det. Det silver, men du ligger i skuffen 20 år. Jeg lette kun skurka det. Men det kom bara fram til skurra som vær her. Men du skurka i det. Sagt du. Skurka i seg ferir. Så sier Guds ord, du skal være teg, og Herre, du skal varvøyda teg fra hese at og mever. Så teg given, teg vil skurka i, og teg heva sånne gongt av gjørende, og gjøkken tøyene. Og Herren skal være teg, thou shalt keep them, O Lord, thou shalt preserve them. Gud skal gøyma deg, varvøyda deg, fra hese at ever. Kvarje, de skur årene, som Gud gav vi Moses og profetens søgnen og apostelens søgnen, skriva, som var avskriva, og tøyt og drøvd og spjatt og saunai og så ble alt, og så kom prenthøknen, og så ble det standardiseret, det beste, det rette tekstfamilien her,
de røynast og best og handritene, de heppeligaste åringarna, de åringarna og i handritsfamiljene som æra god og læra sannløkan om han best, så han det velja av det. Og så ta i vel gjørst, så hittelukka som ivestegi. Så kommer Guds bøk fram. Og han kommer fram til han og hun har sånn byrjan lengt etter i togene. Vi tror som Moses byrja å skriva. Men det som Moses byrja å skriva, Moses levde 1604 Krist, han skriver om hømsens skapan og alt det der. Hva er han derfra? Guds anta. Han hørte jo fra gode. Og det kan også være at man fra gamle tog i heie, som vi byrja å sige, plater, kopparplater, steinplater, kanskje helt fra Arjen Sintaflauna, og lykka som kanskje nøa hei vissar, man vet ikke. Men det blir bare til spekulasjoner. Men vi tar Guds ord her i det, og trygg vi og vet, og i munne hjärsta, Guds bøk AV 1611. Det det endalige produktet. Det dårdar gjørda. Man kan säga, just som Jesus Kristus var deir, og så reis han opp atter, så fikk han sitt endalige likam her, som ongan skal dodja atter. Da ongan det atter. Såleis trygg vi og i munne hjärsta, det sotter vi, og sotter vi være spottar for halta. Det halde det være fullstendig lengt ut av vøyte. Jeg halde tikkun, som har alla som moderna og tryggvinnar, eller vantryggvinnar, totalt lengt ute, og kan bare be for det. Det er ikke ordentlig sint ut det. Hvordan vøyk og vittløyd og blind og dunkel, og det trilva i myskene. Og sett at du kan saman, og så har vi hver sånne bøybel, og ikke leva loika, og ikke og nei, man vet ikke. Færre slå opp i omkring leksikon, spyr tar lært og tar vita, og så tar lært som gong frelster. Og så løyter det da enda tøyeren voisent, som så kauhøyen og råten som hun kan være, og mysk. Nei, løyter av Guds tøyere. Løyter av reformasjonene som Guds versk. Og engst føddes fram her som altså, King James engst moderne engst. Det løytende lite av middelalderengskun, eller klassiskun engskun her. Men formeren spyr bare angkvann engskun malfrøying. Engst, moderne engst byrjar i 1600, eller 1550, ta byrjar moderne engst. Og 1550, ta det Middle English, middelalderengst. Det så som William Tyndale, som jeg har litt her, som helder telefonen til meg. Jeg har en stakk av bøyblen her, så legger telefonen her, så ligger Nye Testamentet til William Tyndale og helder telefonen. Han helder telefonen til meg. Men han sier sannløyken om det. Guds år om evig grunnfest i himmelen, og til ikke byrjanen, til ikke det fromhandriten blir samlet opp her, og gå til en stakk av papyrus her på en kan jeg få øyt? Kan jeg kjøpe øyt? Humpukt vatl. Til årene, til ikke papyret. Det ikke fromhandritene. Det ikke fromhandritene. Ta Paulus skriver til Timotheus, og skriver til at han har kjent en høyla av skrifter fra bandsbøyen Jev. Så har han skriftene og i synagogen her som han gikk, og det var skriften. Hikk. Så er det Timotheus 3:15. Men halt du fram og ta om tingene som du har lært, og våren sannfører vitande av hverjum du har lært deg. Og fra badni av du har kjent dine høyla og skrifter, som fører for å gjøre til voisan til frelso, jøgnon trygg som av Kristi Jesus. Halleluja. Han har skriftene, men han har kopi. Mosebøkene
De kopien han hei av Moseboken var kanskje 15 eller 20 avrit, men det var rætt og rønt og ettfærande. Såløys, og Guds år lovar her i Salme 12, 6-21, at Gud vil varvøyda syns, han gav skur år, og det skurka i sjeferer, og så vil han varvøyda deg. Det en utarbeiding og en varvøysla og en skurkan i djøgnen tøyina, og så kommer det fram her til at det ikke øyder baukarutlinar, men Herrans bauk. Herrans bauk som øyn bauk, ikke i øyn av Herrans bauk, og ikke der bøker var opplatna, ja, det lufsens bauk, det sånne bøker, det bøker som går til himmelen. Det kan også være Bibelen. Det kan også være Bibelen. Men Herrans bauk, det King James Bibelen. Jeg sannførder om. Tog jeg til ein bauk, Gamla testamentet, nudja saman, og allhems mal i enda tøyeren her. God gjør det særligt versk ut i ensko bøyblene fram allar era bøybler. Og allar hinne reformationsbøyblene og stekka opp, der var lute brukt der, Luthers av bøybler vil brukt der omkring baptisten Schweiz og Jøkken Tyskland. Annars det bare så moderna bøybler tysko, som bare moderne perversioner. Men King James Bibelen vil enn brukt ut i reformere engsttalende heimen, og nekken over London Østene. Først ned til Afrika. Først over til Philipsøtjar. Her som det kanskje hava en amøynighet av til at som å tale normal, så bruker det bare en enska bibel. Jeg vet det fra føringen som har filippinska kone. At hver bibel bruker det her, bare King James, og i Kenya og Etiopia og Ghana og forskjellige afrikanske London. Møynigheden her, de bruker King James Bibelen. Halleluja. Det noe her som sier dere det. Det noe her, man har en sannføring om det, og tar du sart bøkene og åpner den, høyre denne listen, og du begynner å lese igjen. Ta du føler at det fotla til røyna, fullmelta, fullkommet, det mangler ikke ui. Du sitter ikke spurne til sin et øyneste år. Det ikke som lærer det for kjærst. Det ikke som myrskur, god ljøs skoiner støv og til jøgnen, og i hverjen setninge, hverjen åre, og til ære Jesu Krist, som ønsken andre bøk av gjør. Jeg til Guds heilige år. Han halte jeg fast vi. Han halte jeg fast vi. Og Jesu navn, gjør du så vi, og Jesu navn, amen.